den bunken. Ja. Ja. Vi rör den bunken nu. Ja. Ja. Det är safe. Men går. För alarmen går. Kjenner du, eller? Kom til meg, da! Å, hjelp! Pirajan kommer! Vi må springe fort der! Hæ? Hvor ble da Pirajan? Pirajan er stranda! Jeg begynner å bli litt sulten. Min eneste løsning er å spise pirajan. Gikk det bra? Du datt! Ja. Vi må springe videre. Jeg tror jeg ser politiet borti der. Er det der en hai? Hei! Der er det en øy! Vi må komme oss på den, for haien spiser oss! Ja! Vi er på den øde øya nå! De skulle kjøre oss til fengselet snart. Å nei! Vi må stå her! Vi er fanget i et usynlig bur, så... Det var en felle! Vent litt. Jeg kan prøve å ta... Hånda mi! Jeg mistet hånda! Det mistes. Nå...
aldri rane en bank igjen. Nå skal du i fengsel. Her er politibil. Inn med seg. Nå kjører vi. Politistasjon. Ok. Politistasjon. Neste stopp. Denne fangen. Altså din kompis. Eller, ja. Det er i en annen bil. Forstått? Nei, nå må jeg høre på litt radio her. Hvor kan jeg være han? Jeg må finne han. Han er ingen plass å bli funnet. Hei! Slapp av. Dø. Ekstra 2 år i fengsel. For prøvelse på rømming, og jeg fjerta. Herregud. At du prøver i det hele tatt å stikke av fra meg. Nei, nå er vi fram. Ja, ut av bilen da. Ja, kom igjen. Har ikke hele dagen på oss. Hei. Nå blir det fengsel der. Så her er personalrommet til politiet. Her får du i hvert fall ikke lov til å være. For det fortjener du ikke, for at du er en uskjeldt tyv. Så skal vi opp her. Opp med deg. Oppe seg. Her. Ja, her er der du skal være. Det her er det eneste du får lov til. Her får du ikke være inn på. Her er politibetjent Mona sitt koserom. Ikke strengt for... Nei, ikke strengt forbudt å være inn på. Du får bare lov til å søve. På gulvet. Og bare på gulvet. Fy. Ha det. Fange 123. Fange 123. Ja. Mat for i dag. En agurk. Nå skal vi til politibila. Hvor er det? Skal kjøre til fengsel. Må jeg i fengsel? Ja. Hvorfor? Du har gjort noe veldig kriminelt. Hva da? Rane en bank. Nei, det var ikke meg. Det var du og kompisen din. Nei, han er kompis. Han er i fengsel nå. Ferdig snakka. Inn i bilen. Nei! Nei! Kom da inn! Nei!
Nå kjører vi til fengsel. Kan du se på radio i det minste? Greit. Fint. Sitt deg likevel. Våkne, det. Du var innom sykehuset, du fikk sånn ny sånn her. Hvorfor har vi sånn her, egentlig? Jeg vet ikke. Har du fortsatt vondt i foten? Au, foten min! Går det bra? Kan få ut mat? En agurk. Har du spist den opp? Nei. Ok. Hvorfor er vi i fengsel? Vi ranet jo banken, og han fant jo oss. Å, ja. Hva er det for noe? Shit! Amona betjent. Hun er snill, ass. Tusen takk! Tusen takk! Vi driter i om dere tar litt til sengen. Ja, han bryr seg liksom. Ingen. My gosh. Delicious. Sponsa! Nei! Vært å komme i fengsel for. Moda betjent, ass. Moda betjent. Bless you. Bless you. Oi! Men ja, bli her. Bli der! Nei, nå skal vi på litt radio her. Nå skal vi opp litt lyd, ja. Sånn, ja. Du må ha reaksjon, du kan ikke like det. Nei.